Du, det var Leili som fant den først, den der hennes leke. Skal alle ta ifra henne hennes leke. Ja, dungen, ta ifra, takk. Der har Bruno den, din leke. Hei, jeg sa, Mochilito. Ja. Oi, så skjøn, ja, oi, så skjøn. Heisa, heisa. Ja, her er søskenbarna dine. Blir det vel? Ja. Mai, Anna passer godt på. Er det noen fininger der? Ja, bakom den porten. Det en Kygo, Eleni, Reodor, Shaco, Unto, og så er det Ninsi, og så ser vi Antino og litt av Foxy baki der. Så går Haken skvett. Mor da, hoppe noen. Vil du ikke gi dem en skvett? Nå er de på niende uka, så begynner vel å avvende dem.